Anvendt statistikk. Kapittel 7. Statistisk inferens. Steg 2. Gjennomføring av forsøksrekken. Når vi har sannsynlighetsteori, så har vi i en ideell verden der vi kjenner suksesssannsynligheten, det vil si at vi da kjenner sannsynlighetsfordelingen. Men verden er ikke ideell, så vi har altså en ukjent P, altså vi kjenner ikke sannsynlighetsfordelingen denne. Og steg 2 på veien for å finne denne er da gjennomføring av forsøksrekka. Vi ser på et eksempel med et tilfeldig utvalg og legemiddel. Anta at vi har gjennomført en tilfeldig trekning av 100 pasienter fra listen over alle pasienter med gjeldende diagnose, altså vi trekker 100 stykker fra populasjonen og får da et tilfeldig utvalg på 100. Og vi tar da et tilfeldig utvalg av 100 pasienter med både kvinner og menn, og vi nummererer dem sånn som dette her fra 1 til 100. Og vi har da 48 kvinner, og de er da grønn i tabellen. Og vi har 52 menn, som er da blå i tabellen. Kvinner er altså nummerert med grønt, mens mennene er nummerert i blått. Resultatet, altså effekten YI, er da et tall mellom 0 og 1. La oss se på følgende. Anta at effekten av legemiddelet som pasientene tok i forsøksrekken kan måles i en skala fra 0 til 1, hvor 1 betyr at du er frisk, mens 0,5 betyr at du er da 50% frisk. Så hvis vi har da Y, som er da effekten, det er altså effekten av legemiddelet for pasient nummer I, og det er tallet da mellom 0 og 1. Så dette her er da en forsøksvariabel, for det er variablene assosiert med det utvalget vi har, med det forsøkene vi har. Så legg merke til det, at vi har da YI er effekten, og tabellen oppsummerer målingene fra forsøk, og legg merke til det nå. De grønne her, det er resultatet for kvinnene, og da ser vi at det der er det 0,81 for eksempel prosent frisk, og her er det 0,90% frisk for den kvinnen. Så hvordan er det for menn? Jo, det er de blå, og da ser vi at de blå her, den mannen der er da 97% frisk, mens den der mannen der er da 87% frisk, og så videre, og 88% frisk. Så da har vi altså effekten i den tabellen her for alle 100 pasienter. Resultatet da med frisk og ikke frisk, det er en ny variabel X. Så vi gir pasienten legemiddelet og venter i 2 uker. Deretter måler vi i hvilken grad pasienten blir frisk i form av tall fra 0 til 1. Hvor 0 er da ingen bedring, mens 1 er fullstendig frisk. Dersom pasienten måler mer enn 0,85, altså mer enn 85%, så anses forsøket som en suksess. Av de totalt 100 pasientene, så la oss si at det er 88 som skårer 85 eller mer. Det vil si, da er det suksess om den antas som frisk. Så vi har da mer enn 85%, jo, da anser vi pasienten som frisk. Er det mindre enn 85%, så anser vi pasienten som ikke frisk. Og da definerer vi den stokastiske variabelen X, som er altså frisk-ikke-frisk-variabelen, som er da fortsatt en forsøksvariabel, og den har da delt forskrift. Den er 1 dersom pasient nummer I blir frisk, det vil si at verdien til YI, derfor liten bokstav, er da større eller lik 85. Og da ser vi i det tilfellet at alle disse pasientene der er altså pasienter som har hatt verdier større eller lik 85. Mens alle de andre da, som vi står igjen med her nå, det er da pasienter som har under 85, altså mindre enn 85. Med andre ord, hvis vi har 0 der nå, da er pasienten ikke frisk, da er vi under 85.
Det betyr at alle disse her verdiene her, det blir da, legg merke til det nå, det blir da nullere, og så videre. Fordi at det er da verdier som er mindre enn 85, og når vi da ser på x-variabel, så er dette her da xi-variabel for tabellen vår her nå. Da viser den når vi har enere, altså større enn 85, og når vi har nullere, altså mindre enn 85. Så det her er altså tabellen for x-variabelen, frisk eller ikke frisk-variabel. La oss oppsummere denne videoen her, som dreier seg om gjennomføring av forsøksrekka. I en ideell verden så kjenner vi P. I en ikke-ideell verden så er den ukjent, og steg 2 er da ett av fire steg for å finne sannsynlighetsfordelingen x lik x. Den finner vi, sannsynlighetsfordelingen, ved hjelp av en forsøksrekke som består av flere steg, der steg 1 er tilfeldig utvalg, og steg 2 er gjennomføring av forsøksrekkene. Og i forbindelse med gjennomføring av forsøksrekker, så definerte vi en y-variabel, som er effekten av legemiddelet, som er et tall mellom 0 og 1, og i tillegg en x-variabel, som er altså frisk, ikke frisk variabel, altså den er 1 hvis du er frisk, og 0 hvis du ikke er frisk. Så det er viktige variabler, og sånn som vi da gjennomfører forsøksrekkene, for å se i vårt mål for å da finne den her, så introduserer vi da x og y på denne måten her, og dette er et eksempel på hvordan vi da gjennomfører forsøksrekkene.